Hola folkens, og hjertelig velkommen til en ny video. I dag skal jeg vise dere når jeg åpner disse Pokémon-pakkene. Jeg åpner enten den eller den. Så jeg åpner... Ja, vi tar denne. Ok, jeg må bare vise dere de andre portene jeg har fått. For jeg fikk veldig mange Charizard da. Det er sykt. Jeg fikk sykt mange. Vi skal se om vi får dem oppi her. Ok, det her er kort som jeg ikke har sett på, det er helt sant, jeg lover å se. Ok. Ikke noe bra nå. Jeg viser dere hvis jeg får noe bra. Ok, her er bunken. Mine ganger til kringen. Der fikk jeg et kort. Åh, gold! Jeg fikk gold! Skjøs, jeg fikk gold! Herlig da! Der fikk jeg et bra. Charizard! Charizard! Se, se! Charizard. Det er sykt bra da. Nå ser vi på de andre kortene. Der fikk jeg et kort. Enda et. Vis meg til gold. Vær så snill. Der var et bra Wii-kort. Wii-kort. Etterpå, etter jeg har vist dere disse kortene, og har åpnet denne pakken helt, og sett på kortene mine, så skal dere få se alle de Charizardene jeg fikk i stad. Prøv litt. Gold! Jeg fikk sølv også. Gold. Noen gold. Herlig, vi fikk til sølv. Der. En til Charizard! Herlig da! Søsteren min her også. Enda en Charizard! Dette er ganske rart, men i Kreta så er de sykt. I hver eneste pakke her har fått en Charizard. Så dere må reise i Kreta og kjøpe en pakke her. Og det koster bare 10 kroner. Den her koster bare 50 kroner. Og en pakke jeg kjøpte i stedet som vanlig pakke, den koster 10 kroner. Jeg fikk en Charizard oppi den. 10 stille måtte jeg. Ok. Åh! Se, vi fikk et til bra. Der er også bra. Der har jeg fått før. Skysj, vet jeg, vær stille. Der. Ok, hvorfor får jeg så mange bra her? Charizard! Jeg får ikke nok av dette. Det er bare bra kort jeg får. Jeg skal vise deg de jeg har fått opp her etterpå. Vent, er det en til? Charizard, jeg ser der! Jep, det var det. Og ok, jeg husker ikke hva det heter, men det heter Dark Gyarados eller noe sånt der. Husker ikke helt. Det er vanskelig å huske. Og en til. Og... Vi så noe bra nå. Med ditt. Her er det siste jeg får, og det. Og dette var det siste bra kortet. Men, nå skal jeg bare sette på pause videoen, sånn at jeg kan vise dere kortene. Og ja, da har jeg fortsatt. Nå skal jeg bare ta opp 1, 2, 3, 4 kort til. Så har jeg 3, 2, 1, alle kortene i boks. Ok, så. Nå skal vi se... Sjekk alle, men jeg må bare hoppe litt rundt, sånn. Ok, så, der sjekker vi kortet. Først har vi Secret Room. Så, jeg vet ikke hva å si noen av alle kortene, men se her. Så, den Charizard. Se på det fine kortet. Se på det.
Hello? Pikachu! Charizard! Charizard! Etolicoch! Och den här är ett Wemax! Och Gold! Charizard! Bedrill! Dark Gyarados! Urshifu! Och den... Bara visa lite om som så det som brukar så som där gold kort jag lurer på, jag tror inte det är fake, men liksom det känns fake sina med så bra, men jag tror att på Kreta så är det så att de som är bra i Norge är egentligen ganska dåliga här. Så där men hvis dere vil at jeg skal si hvordan man får tak i disse, så må dere like. Så sier jeg det i neste video. Og hvis denne videoen får 300 likes, da skal jeg, og alle abonnerer som ser på den, Charizard, da skal jeg si hva slags butikk jeg kjøpte den på. Og, eller jeg sier ikke hva slags butikk, jeg sier hva slags sted jeg kjøpte den på. For jeg husker ikke hva slags butikk det var. Charizard. Det var ikke Charizard butikk nå. Der. Nå er jeg på hotellet og bare sitter litt sånn i ro og bare koser meg med litt sånn Charizard og sånt. Og så sånn. Sånn. Der og der. Og det er sølv. Og nå skal jeg bare hente de andre kartene mine med Charizard og sånt. Her. Og så skal jeg bare fortelle Isak. Det går helt fint hvis du vil trade med meg. Og du, Cedric, hvis du ser på noe. Ok, her er den som er fra den andre pakken. Her er den. Dette er fra det jeg har tatt før. Og så i denne er det bedre. Det er flere og bedre i denne, for jeg la de beste oppi her. Eller, jeg la mer bra oppi her. Jeg må bare... Der. Som dere ser har vi en... Gyarados. Charizard. Pikachu. Gyarados. Er veldig mange Charizard. Pikachu. Og disse. Så, hvis dere synes det er bra kort, og hvis jeg får 1000 abonnenter, og denne videoen får 1000 likes, da skal jeg gi en abonnent på mine. Og dere må kommentere i kommentarfeltet, Charizard. Så hvis jeg får dere abonnerer og liker, og jeg får 1000 abonnenter, og dere gir meg 1000 likes på denne videoen. Da skal jeg se i kommentarfeltet hvem det er, og jeg kan sende det til dere. Jeg kan gi det til dere.
Hvis dere kommer fra Bodø, da blir det enklere. Ok, men dere må husk å abonner. Sjekk kortene. Sjekk kort.